i ferd med å bli betatt av det. Å nei, finnes det en sjans for at du vil ha en som meg? For når du ser på meg, så blir jeg mo i knærne. Hvordan kan det være feil? Stå på meg og ba meg gå en annen vei, så jeg må finne en som det. Og bli lei. Dessverre kommer ikke over hvordan du sa nei til meg. For når du ser på meg, så vi er mo i knærne. Hvordan kan det være feil? Du så på meg og ba meg gå en annen vei, så jeg må finne en som det. Du virka så sur når prøvde å prate det.